Klassisk utfordring. Du har en bil som er stor nok i hverdagen, men så skal du på hytta på vinterferie. Du skal ha en masse ting. Du skal ha en ski, slalomstøvler, bøttespann og all resten av bagasjen. Hva gjør du da? Veldig ofte så blir skiboks svaret på det. Og hvordan påvirker det egentlig elbilen din? Eller elbil flest? Vi tester og har gjort det før. Denne gangen er det helt ideelle forhold. Vi har ned mot minus 15 på gradestokken, og motorveien er salta. Så det er slushy, det er mye rullemotstand, og det er kald luft, tett luft, som øker forbruket, og dermed så blir tallene vi får her noe av det verre du kan møte på. Vi kjører den samme strekningen fire ganger. Vi starter med bare fører i bilen. Deretter så fyller vi på nyttelast i form av en haug med grussekker. Deretter kjører vi bare med skiboks, og til slutt kjører vi skiboks, full nyttelast og det hele. Så skal vi se forskjellen på basisforbruk og maksforbruk under disse forholdene som vi har her nå, og det er skikkelig vinter. Løsningen som er valgt for Polestar 2, det er en tunnelboks, det vil si at stativet går igjennom boksen. Og det betyr at boksen blir liggende ganske tett på taket med liten klaring, som i sin tur gir mindre turbulens og ideelt sett mindre støy. Vi har også sett tidligere at du får noe lavere forbruk med å bruke en tunnelboks kontra en såkalt universalboks som ligger oppå stativet. Den er lettere å få av og legge inn i garasjen enn den her, for her må du ta hele stativet for å få boksen av. Så ser vi også at på denne bilen så ligger boksen veldig pent integrert med taket. Og det betyr også at bilen påvirkes mindre av boksen enn det vi ser på Model Y bak, som har en annen takutforming enn Polestar 2. Den er mer effektiv i utgangspunktet enn denne bilen her, men tallene våre viser at økningen her blir ikke så stor som når de på den. Vi starter forbrukstesten med kun sjåfør i Tesla Model Y. I 80 km i timen får Model Y et gjennomsnitt på 1,62 kWh per mil. I 100 øker Model Y forbruket med 16%. Deretter er det sjåfør pluss maks nyttelast som gjelder. I 80 km i timen øker Model Y med marginale 2,5%, og når hastigheten økes til 100, er økningen bratt, hele 27%. Med skiboks i 80 får Model Y en forbruksøkning på 30%, sammenlignet med utenboks til 2,12 kWh per mil. Den roer seg litt ved 100 km i timen, med en økning fra kjøring utenboks på 20%, eller fra 1,88 til 2,27 kWh per mil. Polestar 2 tar mindre nyttelast enn Model Y med 367 kilo i tillegg til fører. Dermed får den 320 kilo strøgrus ombord, som gir rom for skiboksen og en litt kraftigere sjåfør. Med full nyttelast får Polestar 2 15% høyere forbruk enn Model Y. Med kun skiboks legger Polestar 2 på fra 1,79 til 2,08 kWh per mil i 80, som gir en langt snillere økning enn Model Y, 16%. Polestar 2 bruker mer strøm enn Model Y også i 100 km i timen, og lander på 2,34 kWh per mil. Den går 10% opp fra kjøring uten boks i 100, der Model Y økte med 20. Til slutt kjører vi begge biler med full pakke. Det betyr fører, nyttelast og skiboks. Konklusjonen er kanskje litt overraskende. Det blir dødt løp. Begge biler får, ved konstant kjøring i 100 km i timen, et gjennomsnittlig strømforbruk på 2,58 kWh per mil. I løpet av forbrukstesten i kaldt vær så vi betydelige forskjeller mellom Tesla Model Y og Polestar 2. Tesla Model Y er klart mer effektiv i vanlig drift, mens Polestar 2 i realiteten ikke merker så mye til den ekstra belastningen. Og mye av forklaringen finner vi nok i at boksen er bedre integrert på taket på bilen. Den ligger tett og fint og peker litt ned, mens Model Y så peker den litt mer opp. Og Y, som jo er effektiv fra start, vil da få litt mer å jobbe med. Vi har allerede vist noen tall fra testen. Resten får du selvfølgelig i saken på elbil.no. Og takk for at du ser på oss. Husk å abonnere hvis du ikke allerede har gjort det. Har du spørsmål, legg igjen i kommentarfeltet, så håper jeg at du kommer igjen veldig snart.